Vi starter. Preben, intro. Hallo! Og velkommen til Adexio og Pepsen Dennis. Og Torstein, han har nemlig laget Adexio, tror jeg. Yep. Spiller survival games. Vi er fire stykker på lag, det her blir bra. Ja, dette her blir dødsbra. Nå skal vi eie hele gjengen. Hvis vi ikke vinner nå, vet du hva da gidder jeg ikke mer. Da skjer jeg YouTube. da gir vi opp. Da er det over ut. Har vi noen taktikker egentlig? Er det noen som har en plan? Ja, altså jeg liker den der med å bare springe bak jeg da, og bare stikke av. Men hvilken vei? Run away! Jeg ser hvor varer jeg det, men hvor er resten? Preben er rett ved siden av der. Torstein, jeg ser Torstein da. Ja. Skjer Preben og Bjørne. Vi har en vegg mellom oss. Ok, 9 sekunder. Jeg springer mot midten, jeg må sikre et eller annet. Hashtag leg. Ok, go! Oi, jeg har masse mat, jeg løper. Jeg følger deg, Marine. Jeg trenger en venn. Og jeg ser Preben og Alexi. Hvor er den første da? Her skjer Bjørn. Ok. Følger på. La oss ha sånn... Oh, han ga meg mat. Jeg skal gå og slå meg. Fuck deg, gå vekk. Kjekk, du er varet. Det skal ikke være noe gratis mat her. Skal vi inn i skogen, eller er det noen som har noen planer? Ja, en eller annen plass der er kister. Det er du som lagt det mappet her, så hvor er det skatter å finne? Vet du hva, jeg stoler på Preben, ja. Det er det dummeste greia. Men det er jo folket borte da. La oss leppe inn i skogen. Her er... Åja, det var Torstein, jeg ser litt å slå deg, Torstein. Jeg kan gå inn i det huset her. Skal vi sjekke kistene her. Ja, men det er litt gratis stash her, hvis vi er heldige. Tre sveil. I dette i hålet. Hvor ser jeg vattnet inn her i hvert fall? Nei, 6 minutter. Jeg går opp, ja. Fant du noe, Torstein? Ja, skjærbjørn. Du kan få deg. Shiny! Jeg tror de teamer mot oss, Preben. Jeg stoler ikke på dem lenger. Hvor radde han opp? Med? Litt fishy talk her, jeg er litt skeptisk. Jeg gjør det for sværen. Ah, har du sværet meg i år, eller? Åh. Ikke sitte i et... Det regnte her, jo. Titan. Men nå? Ja, han holder opp skjoldet. Betyr det peace? Ja. Nei, det betyr at du skal drepe han. Ok, det betyr om du skal... Ja, men tar han. Nei, kom her! Vi tar han! Åh, jeg ble sveide! Oh, yeah! Åh, det kommer sin fullarmarmer bort til et. Pass på! Han kommer inn døra nå! Åh, jo, kommer det en kar til? Men rett ut av faen. Velkommen. Vi må snakke den. Come at us, bro. We the best. Nei, vent du. Trenger dere mat, eller? Oi, jeg må gå forbi kista her inne, jo. Åja, jeg deler litt mat, ja. Det er frelsesarmen. Preben, trenger du mat? Nei, jeg har det. Jesus er din venn, er du sikker? Ja. Vi tar puss, da. Tarn! Vi tar den! Oi, ja, ta meg! Oi! Fuck deg, pust! Oi, jeg har lykt i... Au, døp! Nei, Preben! Nei! Åh, Nexo! Åh, Nexo! Ja, løp, Nexo! Løp! Det var rett og slett, da. Åh! Preben! Jeg må gå ned på kne, og... Hvor ble Preben av? Jeg gråter i regnet. Funker det her? Vi prøver toggle, downfall... Nei, det... Jo, så får du dreie nå, så jeg kan gråte litt. Da ble det trist her. Men jeg har uansett masse bra gear til dere, Torstein og Alexia. Så dere kan bare ta. Vær så god. Og by the way, Alexia, jeg så på videoen din. Ja? Iron er bedre enn chain. Hva sier du? Iron er bedre enn chain. Ja, men sa ikke du omvendt da? Nei. Ok, det er jo ikke løy jeg har fått så mye hat for det da. Alle har klaget på det. Jeg så det. Det var planen min. For et sverre deg, Bjørn. Åja, så du har lurt meg, du, liksom. Det er så skytt på oss. Oi. Challenger appears. Preben, du har GPS-en vår. Ja, jeg tror jeg GPS-en. Nei, angrer etter meg. Du, din bæsj. Ta den. Vi tar den, vi banker den opp. Nice. Det er jo mye opplegg. Oi, det var mye lutt her. Du må gå og legge fra seg lutt her, ja. Du kan gå og legge det borti her. Jupp. Mangler du noe, Torstein? Skal du ha sverd? Nei, det er masse sverd nå. Ja, ok. Inventoren full. Jeg tror jeg blir med borte varer det og dumper litt her også. Det var helt sjukt. Kaster litt søppel. Dette her går jo bra. Dette her går jo veldig bra. Skal du ha et skilt? Hvil i fred, Preben. Han ser på oss fra himmelen, da. Jeg ser den.
Hva effekt har egentlig fiskestonger på spillere? Er det noen effekt i det hele tatt? Det folk gjør er at når du, hvis du jager meg nå, så gjør du sånn her. Få deg lenger unna liksom. Det funker veldig bra. Ah. For å bli kvitt hatt. Da grabber jeg fiskestonger i da. Åh, det er en bue, ja. Det må jeg ha. Jeg har to piler. Legg. Da var kista. Skal du ha armer opp, Reben? Åh, nei! No. Jeg er sikker på at det var en av dere som drapte meg. Jeg føler det er splittelse i gruppa her. Jeg stemmer om du dreper av deg, så ja. Nei. Jeg hadde ikke vært først. Jeg sjekker den kista her. Jeg tror jeg har vært folk, jeg, vi kan se. Det var det ikke. Folk har talt i dødchatten. Dennis jukser og Adexio vinner. Hæ? Skal vi se. Satser Hash toggle off Nodus. Der ja. Nodus. Ok, hvor skal vi hen? Hva er taktik? Der er det en. Skal vi ta den? Vi tar den. Det er sånn her barneskole når folk driver med mobber. Som bare jager en stakkars unge. Vi tar den! Lunchpenger! Charge! Jeg fant en bue også, faktisk. Med en pil. Hvor mange piler da? Her er en pil. Ja, da må du ha en bra skudd, altså. Ja, ja. Headshot med en gang. Hvor er den? Det er one shot, det er diamond armor. One shot, det er med headshotene mine. Åh, her kommer den inn, Nå skal jeg opp! Hoho! Prøv å være smart, han. Hehehe. Han er ikke smart enn meg! Åh. Jo, det var mist. Han gjør mye TNT han igjen, nei. Snik. Nei, jeg tar noen skop. Nei, oi. Her kom skrittsen min inn, jeg dårlig. Ta den pilen din nå, Torstein. Nei, jeg trenger hjelp, Sette den i løvene på han. Alex, jeg ordner opp, vet du. Tar aldri ut med. Skal vi se, jeg har mer stash som vi kan dele ut her. Ordner leggings. Her er jo god jul. Ja, her vet du, vær så god. Jeg skal ha sko. Er det noen som har sko? Nei, sko, jeg kaster alt, ja. Vær så god. Vi får bare dele etterpå. Masse våpen skal dere få. Litt sea, ja, leather, det skulle få litt lær, vet du. Ja, takk skal du ha. Litt kinky stuff. La oss gå til midten, by the way, så kan vi ha masse mat vi kan lage. Vi skal crafte litt. Jeg tenkte vi skulle spille litt ekte Minecraft. Har det en dead folk her borte med dere? Hvor er det? Hvis den på at det har gått til venstre, inn i byen, store byggen. Ja, jeg ser en. Han kom inn mot der, var det det? Pass på. Åh, du kommer ikke mekk. Oi, nei, jeg traff Torstein, sorry. Du må være villig, Torstein, slå tilbake. Åh, TNT! Jeg skal ha lunsjpengene dine, kom her. Ja, så da, ha det. Enda mer. Det er ingen som har noen bra ting da. Vi dreper bare folk som har søppel. Ok, sånn at jeg slipper å få enda mer hat ifra fans her nå. Hva er bedre av gull og chain? Chain er bedre. Gull er dårligst. Det er noen som tror at gullvåpen er bedre enn stein, men det er faktisk feil. Ahem, nå har jeg lært noe. Ler i kommensa. Kommer nu. Du vet ikke, jeg stoler ikke på noe av det du sier, Vareide. Vet du hva, Dexio? Hva med deg selv? Nei, jeg sitter tilbake. Jeg har 6 brøver. Jeg tror du sa 2 wheat. Jeg har 2 wheat. Skal du ha et wheat, eller? Ja, jeg har 1, så det er jo perfekt. Dennis rydder å ordne opp, vet du. Jeg har plass å kunne plante en gullerott her. For noen farm. Skal vi bygge hus også? Å, nå kommer det inn. Bak. Hva er det? Oi, ok, jeg trenger hjelp, gutta. Nei, jeg trenger egentlig ikke, men han skal dø for det, da. Oi, det hakket PC-en min plutselig, men ok, han er død. Er det mange hjemme? Nå er det bare en til som må dø, så er det deathmatch. Nei, 2 sikkert, faktisk. Japp. Deathmatch, det blir gøy. Hvis det blir oss, så blir det oss 3 mot 1 stakkars kar, da. Nei, vi kan ikke være kjipe i deathmatch. Shhh! Manna på deg, sier jeg. Au! Det legger. Men... Vi ser hvor er de andre. Oi, nå skal jeg gjøre det. Jeg har en ekstra bu her også, hvis noen som vil ha. Det er en som har funnet seg en campingplass, for å si det sånn. Her da, jeg skal prøve å lure den. Kanskje han sier ja. Come to corn. I got...
good stuff. Tror jeg noen så skjøtt med filmer, ja. Kanskje fungerer, kanskje fungerer. Ja, fa- kan jeg breake den her da? Ja, det kan jeg. Hva får du hvis du knuser spindelvev? Får du string eller spindelvev? Da får jeg tråd, en string. Ok. Bommelstrå. Jeg liker ikke en tentene du har i handen der, Torstein. Klar for deathmatch her nå. Ja. Uffa meg. Jeg skal bare campe inn vinteren. Jeg får dere to til å teame på meg. Oi, oi, oi. Tror dere er veldig trygg på spawn her nå? Jeg venter bare til natta er ferdig, så skal vi... Det er så mye bra loot som kommer. Ja, skal vi vente på looten? Altså, jeg føler meg ganske bra utstyrt, jeg. Ja, jeg har lyst til å vente på looten. Jeg har lyst til å vinne. Å, det er to stykker da teamet opp der. De er på vei. Oi, oi, oi. Mot spawn. Oh. Anexio, vi trenger backup. Er det ghosting på gang, folkens? Ghosting. Nei. Det er ikke noe juks her. Alt er lov i krig og... Ja. Kjærlighet. Det er sommeren, Preben! Jeg har så mye søppel jeg legger fra meg, det er helt sykt. Oh, de kommer først igjen. Der er det en! Oi. Ja, gull armor bare. Jeg ser det. Det tar vi lett. Nyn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 
Skal vi feike at vi slåss? Åh, du er så flink. Åh, nei, ja, det sier jo Unum. Nå kommer de, vet du. Nei, jeg vet ikke det. En dårlig taktikk. Ja, det var en dårlig taktikk. De trodde ikke mer. De hørte krigsropene. Vår til deg. Hvor lang tid tar det her? Nei, ikke så lenge igjen da. Ta meg en slurk av cola, sponsor, please. Åh, det var godt. Ja, da vil jeg bli sponsor av Borg, for jeg har blitt helt hektet på eplesider. Ja, det er ikke sier noen sponset av Borg. Som du må si Borg i hver eneste setning du sier. Ja, nei, god dag, min navn er Alexio, Borg. Ah, kom igjen da, det er kjedelig. Dårlig spill, ass. Han som fant på det, det var spill. Helt gode. Ikke noe DLC du kan kjøpe for å få det her til å gå fortere, da. Bye, Quake. Unlocks. Det var nice, det. Og er det en gravemaskin, det der? Hæ, har du sett det før nå? Der, ja. Masse mat. Food. Det er enda mer sticks. Hva skal jeg med sticks? Du kan lage av våpen. Ja, men... Eller ting i tang. Jeg får jo ingenting. Jeg kan lage meg en golden hoe. Det er det man trenger, vet du. Grabber masse søppel, jeg vet ikke hvorfor jeg tar det. Grab it all. Ta alt! Stjerne! Det er som loppemarked. Sånn, ok. Ja, ja. Preben, har du lyst til å si oss hvor vi skal gå, eller? Ja. To av de med sånn brickhus, det er svære og brickhouse-tjene. Ja, ja. Nei, vi skal. Gutta krutt, kom hit. Oi, nå ser det ut så de kan... Nei, det var dit, det var i lag. Har du ikke steinsverd, Alexia? Nei. Jeg har kanskje lagt ifra meg et. Hva var det som var best, da? Gull er dårligst. Når du må spørre deg spørsmålet, så er gull dårligst. Altid. Ja, okay. Aldri ta gull. Aldri. Tenk på alle de fanboys her kommet som sitter nå og skriver en skikkelig lang kommentar. Uff. Om hvor forferdelig du er, Alexia. Tenk på barna, du. Tenk på barna i Afrika. Nei, vet du hva? Jeg hadde ikke lagt ifra meg steinsverd i det hele tatt. Hva med steinøks da? Er det bedre da? Nei. Okay. Steinsverd, liksom, vet du hva? Nå må du skjerpe deg. Så du går rett frem til taket. Okay. Rett frem? Jeg så et par stykker frem her, faktisk. Hvor gikk inn i huset? Ja. Here comes Johnny! Hvor er dere hen? Skal vi ta sånne surprise motherfuckers? Me so angry.
3. etasje. Er de inne i dette bygget? Inn her, de er oppe i taket her. Ok, da tar jeg denne veien opp, jeg da. Lurer med de. Ja, det er alltid lurt å splitte seg. Ja. Flanketaktikk eller noen greier. Jeg lærte av Cæsar. Der, vet du. Abandon ship. De får panikk, de får panikk. Hoppet de ned? Hva er det? Ja, han skal ta oss. Han står på hjørnet her og venter. Ble de av? Ja, han står på hjørnet og venter. Pass på å være det. Ah! Se hva her, alt er bra, alt er bra. Jeg sa at du skulle passe deg. Nei. Har noen hørt på det du sier? Kan ikke jeg knuse rundt henne da? Er det noen rundt hjørnet? Ja, det står en rundt hjørnet her og venter. Skal vi gå frem og slått henne? Jeg skal putte ingen problem. Jeg skal ta med mua. Jeg tar med mua. Jeg gjorde det med stil. Det er bra. Får jeg til å hoppe over til treet? Ja, skynd meg. Nå gikk han litt lenger inn. Nå har du sjanse til å gå rundt. Ja, noen på vei. Ok. La oss opp innan, her kommer så lurt. Vi ser hvor hun andre er. Hun er i Vareides office. Du vet hvor det er. Selvfølgelig. Hvor er... Den toppen av tingen. Ok. Har dere forlatt meg, eller hvor er dere hen? Jeg gikk opp i huset. Hvilket? Så går, det er noen som er på kontoret mitt, uten at jeg sa det var greit. Noen er her. Hva kontor? Hva bygg? Samme bygge? Samme bygge. Jeg skal bare gå inn. Jeg kan bare gå opp. Jeg sier ifra til mamma, kom igjen, dø! Jeg drept den. Nå er det deathmatch! Deathmatch? Oh yeah! Skal drepte den. Kanskje jeg er litt fucked nå, fordi jeg har veldig lite håp. Hvis du lurer noe for Sten, så tar du Dennis. Hei, gøy på premien. Jeg er ikke han er gift for ørene dine. Jeg ser en kart til deg, by the way. Han er lobster boxes. Ja, han er i livet. Hvor er han? Drept den for deathmatch. Han er med toget. Men jeg skal bare droppe frem så mye søppel som mulig. Det er deathmatch. Jeg er redd. Er det noen som vil holde handen med? Torstein? Ja. Team? Hei, jeg vil også være blå. Alexia, team? Det er jo gulvet her. Du skal få den her av meg. Du har holdt nice. På et ekstra steinsvare hele den tiden her, Dennis. Ja, han fire. Har du hatt hele tiden, du? Ja. Det ligger masse... Hei! Fan, please! 4, 3, 2, 1. Ok, hvor er dere hen? Hvor er lobsteren? Der er lobster. Jeg har truffet den et par ganger. Han går etter meg, han. Din kuk, gå vekk! Nå skal... Lag? Jeg vet ikke hvem jeg skal skyte av nå. Han er TNT. Kom her, din ku. Jeg tar den med TNT. Jeg tok en gutta. Ok. Oi, hold nå. Enkjent ut svar. Oi! Det er teite. Å, dere går mot meg, den går vekk. Jeg kjente svaret. Ok, nå må jeg løpe i sirkel. Men jeg synes dere er teit, ass. Du synes det, ja. Dette er urettferdig. Jeg har ikke noen noskop engang. Dette er mobbing. Stopp, regeren. Stopp. Jeg vil ikke. Ok, vet du hva. Ok, Alexia. Det her gjør jeg fett. Legg, for freden. Yes! Dritt, vel! Ja, Bjørn. Hva skjer nå? Ja. Nei, Hjertet. Ja, hva skjer nå? Kan du legge ikke sånn her? Sånn. Rik mot meg? Urettferdig. Ja, jeg er sikker på at det var en av de som drepte meg og Dennis. Ja, har du bue du liksom? Jeg går bue vel? Det er så dårlig til sikt. Treffa det noe annet da. Spring. Jeg håper dere begge dør samtidig. Kom deg vekk! Jeg har lært et triks med fiskepinne, skulle jeg ikke si. Hva heter fiskestrong? Fiskepinne? Dette er så dårlig. Dette er den største nybatten ever. Kom deg vekk! Nei, han dekker jo han. Hadde vi opp igjen, du? Buuuu!
Ja, ja, det får være det. Vi må vel si gratulere til Adexi, ja. Ja, ja, ja. Jo, takk, takk. Æsj, æsj, ass. Jeg angrer på at jeg timmer med nå. Du gjør det, eller? Det teit, ass. Ja, ja, skal vi si ha det til folket? Yes. Ha det bra! Ha det! Bye, bye!